Hallo zusammen und willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. In dagens Video werden ein alternating Vlog igen. Men, siden det er så mange som vil at jeg skal lage det i år også, så skal jeg vel gjøre det. Så, vi skal dra klokken sånn senest 2, og klokka da 12. Jeg snart ferdig med å pakke kofferten, og har pakket fotballtingene, at jeg skal ha med til bilen, og den avjojakka, den her. Skal jeg ta på meg når vi drar. Så vi snakkes når vi starter til Alta. Skal jeg opp? Ja. Vi skal ned. Åh. Det er litt fort opp. Vent, hvilken skal vi dit? Første. Nei, det kan du. Senter. I wanna f*** but I'm broken hearted. Quack, quack, quack. But I like to party. Touch, touch, touch. But I got nobody. So Nå har vi vært her en stund, og skal vi endelig komme til skolen, og skal da pakke ut og sånt. Og så skal vi sitte på butikken og kjøpe mat. På med å fylle madrassene med luft eller hva nå. Hva må vi gjøre? Og vente på de andre jentene. Så vet ikke jeg hva vi skal gjøre, men vi får nå se hva de begynner på. Eller hva inne. Det er de tre, ikke oss. Det er jo pappa sin bil. Har dere ikke en bil? Jeg tar det. Stine glemte mobilen sin, og det er krise, folkens. Stine, løp! Don't be the
Nå skal vi til Anto igjen, og senere skal vi på bowling. Så endte vi opp i lektøysbutikken. Vet du hvorfor? Hæ? Må du nå, Stine? Lise. Se dem her! Vi kan heller til Messi. En på. Ikke vær ut. Hæ? Gå! Dette minner meg om Lady Gaga. Ja! Oi! Vi har bowling på oss i dag, men vi skal til skolen. Og vi har kjøpt kveldsmat og... No secrets worth keeping. Sitter vi i bilen og skal til kunnskapsbanen vi skal spille på, og vi skal spille mot Honningsvåg klokken 10.50. Vi spilte og vi tappte 2-1, men det går bra. Vi spilte mot Honningsvåg, de var veldig gode. Vi hadde faktisk en bra kamp, men vi hadde litt uflaks samtidig. Nå skal vi færre å se på gutter 17 spille. Said you follow me anywhere, but you're out. Vi har kommet 15.50, ja, så nå koser vi oss av det. Andre kampen, og vi var mot Hivstein, og vi vant 3-1.
Så i dag så har vi ikke prøvekampen, men vi skal bare kose oss videre. Og i morgen så har vi kamp mot Skjervøy, og så får vi se hvilken sluttspill vi skal på. Ok, nå skal vi bare spise frozen yoghurt på entré. Yes. Spent 24 hours, I need more hours with you. You spent the weekend getting even, ooh. We spent the late nights making. Nå skal vi fære og se på gutter fra grunnspillet. Nu filmer den. Hej. Vent se. Och så håller du den sån här. Och så tar vi den sån här. Hej. Nu håller vi på att se på de här pil och bullspillet. Gutter 17. Hvis dere ser. Oj. Hvis dere ser, der dem. Og så der borte Nordlys og oppvarmer klar til kamp mot de her Alta her. Alta 05. Og der borte Nordlys gutter 15. Så dette blir en spennende kamp, selv om ja, de spiller mot 05-ere. Så i går, etter vi hadde sett på Nordlysguttene spille, så dro vi til skolen, senteret, Finnmarkshallen, og så skolen. Rett og slett koste oss. I dag så har vi bare stått opp, spist frokost, og har kommet til Aronnes, der hvor vi skal spille kampen vår, klokka 10 mot Skjervøy. Jeg grugleder meg litt, men det går sikkert fint. Så vi tappte, men det var faktisk veldig bra spilt. Det kunne blitt 2-2, men det ble selvmål. Nå får vi bare håpe på at vi kommer til A-sluttspill, eller B-sluttspill, vi litt usikre. Så nå skal jeg ta meg en dusj, og så får vi høre om vi har kommet videre eller ikke. Og så er jeg klissbløtt. Skikkelig våt. Be you taking my shit for the last time, yeah. Maybe I know that I'm drunk. Maybe I know you're the one. Nå har jeg kommet til klasserommet. Men jeg vet ikke hvor de andre jentene er, så jeg skal prøve å få tak i dem. Og så har vi sikkert tenkt å dra til Finnmarkshallen og se på kamper. Ok, jeg tror jeg bare stikker til Finnmarkshallen, og så får jeg håpe at det er noen der. You meet this cool gaze. I'm sure them other girls were nice enough, but you need someone to spice it up. So who you gonna call? Cardi, Cardi, coming revved up like a Harley, Harley. Why is the best crew always forbidden? I'm coming to you now, doing 20 over the limit. The red light, stop, stop. I don't play when it comes to my heart. Let's get it though. I don't really want a white horse in a carriage. I'm thinking more of white horses and carriage. I need you right here, 'cause every time you fall, I play with this kitty like you play with your guitar. Ja! Ja da! Ja! Ja! Nå skal vi hente pizza, så vi har ventet i 45 minutter, og vi er dritsultne. Vi vant da
kvartfinalen og jeg er på semifinalen. Altså, vi vant Kauto på kvartfinalen. Vi spilte første kampen, ble det ekstra omgang, og så straffe Kunk. Then your time to face the fact. Why won't we take it? All this trouble in my vibe. Yeah, you can call me selfish, but don't be calling me tonight. I'm hanging with my girls, and then you wouldn't like it. And we're wearing all our tightest jeans and singing like this. Oh! And then I Nå skal vi fire for å bowle hvis vi kan. Vi kan, men hvis det plass her. Hvis det bare får le. Ja, vi stappmett. Vi har spist pizza. Gå sånn kult. Det ble ikke noe bowling på oss, men vi har vært og kjøpt mat. Og jeg har vært på do. Her. Ja. Så nå skal vi til skolen igjen. Og sove. Kamp i morgen tidlig. Jeg vet ikke hva de der to driver med. Er det telefonen? Vi legger oss, og så har vi kamp i morgen klokka 08.50. Han sa nei! På semifinale. Nei, det var kaldt. Show your fire, don't need to hide. Keep burning like you just don't care. Shake it off, break through the wall. Now clap your hands up in the air. Show your fire, don't need to hide. Keep burning like you just don't care. Yeah. Ja, nå skal vi fære og kose oss med kampen før vi skal spille finalen. Fantastisk. Jeg håper dere likte denne videoen, fordi jeg tror jeg avslutter vloggen her og nå. Så vi snakkes snart igjen. Hei!